President. Vi står overfor store utfordringer, og vi må tenke langsiktig. Innen 2060 så er vi dobbelt så mange over 70 år, og 5 ganger så mange over 90. Mange av disse vil være friske og bidra i frivillig arbeid og være gode besteforeldre, men veldig mange vil trenge hjelp. Vi vil ha knapphet på kompetanse og arbeidskraft. Derfor så må det offentlige tenke smartere og ikke minst utvikle en kultur for innovasjon. Ja, og hvordan skal vi få det til? Meldingen peker på bruk av teknologi, men ikke minst viktigheten av ledere som har mot til å tenke nytt, og offentlige virksomheter som må søke nye arbeidsformer for samarbeid for å få til den innovasjonen vi ønsker. Vi må gi et større handlingsrom. Det betyr frihet, og det betyr at handlingsrommet ikke skal snevres. Forslagene fra Arbeiderpartiet i saken, hvor Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti er med, setter jo egentlig innovasjon i offentlig sektor i revers. Det snakkes om farene ved privatisering og at velferdstilbudet da vil reduseres. Man skal ha all kompetanse, som det sies, in-house. Men dette er ikke å sette mottakeren i sentrum. Ja, Arbeiderpartiet snakker faktisk ikke om bruk av tjenestene som det offentlige skal gi i det hele tatt. Det blir prat om systemene. Og det skremmebildet som brukes her av private aktører i velferdsstaten er helt ubegrunnet. For det er jo slik at holder den ikke faglige mål, så har vi mekanismer for kontroll og innsyn. Og er vi ikke fornøyd, så avvikler vi den tjenesten. Og det er absolutt ingen forskning som sier at en tjeneste som er utført av en privat leverandør er dårligere enn den offentlige. President, meldingen tar tak i anskaffelser og hvordan det offentlige kan utnytte innovasjonens kraft i oppstartsbedrifter og ikke minst sosiale entreprenører. Og det offentlige kjøper tjenester, som er sagt her fra talerstolen, for mange milliarder kroner. Det gjør at det offentlige har et stort ansvar for også å ivareta leverandører av disse tjenestene. Det gjelder utstyr og materiell til skoler, barnehager, sykehjem, utbygging av kulturhus, idrettshaller og så videre. Det er et stort utviklingspotensial gjennom offentlige anskaffelser og samarbeid med testmiljøer, ikke minst i universiteter og ikke minst i næringslivet, som det her tegnes et skremmebilde av. Vi ønsker utprøving av nye løsninger for fremtiden.